Nå skal vi til Tel Aviv for å snakke med en person som er blitt ganske kjent for oss her på TV Visjon Norge. Det er Benjamin Netanyahu sin rådgiver Hananya Naftali, som er med oss nå direkte ifra Tel Aviv. Og da må jeg bare få lov å si shalom, Hananya, og velkommen til programmet. Shalom og welcome to the program, Hananya. Shalom and thank you so much for having me. Takk så mye for at jeg får lov å være med i programmet. Ja, vi er veldig glad for å høre din stemme igjen og få litt direkte oppdateringer om situasjonen. We are so happy to get some news updates about the situation, current situation in Israel. Og jeg vil spørre deg først, hvordan vil du beskrive situasjonen nå mens krigen i Gaza nå nærmer seg ett år? How would you describe the situation as we are getting close to one year with the war against Israel-Hamas? Well, I have to say it has been one of the most difficult weeks in Israel since the war. Denne uka har vært en av de vanskeligste ukene i Israel siden krigen startet. The Israeli military, as you have heard, found bodies of 6 hostages inside a very small tunnel. Det israelske militæret har funnet de døde kroppene av 6 israelske gisler inne i en veldig liten tunnel på Gaza nå nettopp. But let's lose the word hostages for a second. These are children. Men la ikke nå glemme dette ordet gissel for et øyeblikk, for dette er unger. It could have been your sister, your daughter, your brother, your son. Dette er ikke bare gisla. Dette kunne ha vært din sønn, din bror, din datter eller din søster. They had dreams, they had entire lives ahead of them, and it just ended in murder, in cold blood. De hadde drømmer, de hadde et helt liv framfor seg, og deres liv endte rett og slett i mord, et kaldblodig mord. And one of the second horrific events that we have seen is a helicopter crash. Og en av de siste ulykkene som skjedde, det var et fryktelig helikopterkrasj. That killed two soldiers, and there are several injured. Og det drepte to israelske soldater, og det er jo flere som er skadet. And also there was a terror attack yesterday that an IDF soldier was killed in Samaria. Det var jo et terrorangrep i går der en 19 år gammel soldat ble drept i Samaria. So to conclude this, I would say that we see that the enemies of Israel have not changed not one bit. Så for å oppsummere hele situasjonen, så kan vi i alle fall si at Israels fiender, de har ikke forandret seg en eneste tøddel. Almost a year into the war, they still want to kill all of us. Og allerede ett år nå inn i krigen, så har de enda et ønske om å drepe alle oss jøder. So I would tell our friends, don't get confused. Hamas is not a political group. It's a death cult. Og jeg vil at alle seere skal være veldig klare over og ikke være forvirret at Hamas, det er faktisk en dødskult og ikke bare en terrororganisasjon. Ja, det er veldig sterkt å høre, og vi vet jo at i går var det 11. september, og det var en stor markering i USA for det terrorangrepet. Men dere i Israel, dere lever jo faktisk med terrortrusler hver eneste dag. Yesterday was 11th of September, marking the terror attack in New York at World Trade Center. But you Israelis, you are basically living under terror threats and attacks almost every day. How does this affect the Israeli culture and the social life? Blir dette påvirket av, påvirker det det sosiale livet i Israel og kulturen? Well, that's very correct. Israel has seen its own 9/11, which is October 7.
Det er veldig rett det du sier. Israel har faktisk opplevd sin egen 11. september i fjor. But you have to keep in mind, Israel is such a small country. So October 7 to us is like 20 9/11s. 7. oktober-angrepet i fjor, det er det samme som 20 av 11. september-angrepet i USA, hvis du tenker på befolkningen i Israel som et lite land. I met with several families that lost their loved ones and spoke with them. Jeg har møtt med mange familier som har mistet sine kjære, og jeg har snakket med dem personlig. And I have to tell you, it's very difficult. First of all, wherever you go, you see or hear about funerals. You hear about stories of brokenness. Jeg vil si at dette er veldig vanskelig å treffe pårørende, for den hele veien så hører du triste historier, og du hører om begravelser. One father of a brave IDF soldier that was murdered on October 7. En veldig modig ung far som var en IDF-soldat som ble myrdet den 7. oktober i fjor. Told me that after he lost his daughter, he doesn't distinguish between life or death. He's just living in brokenness. Ja, denne soldaten, han ble ikke drept selv, men han fortelte altså at etter den opplevelsen 7. oktober, så klarer han mest ikke å skille mellom liv og død, og det er snakk om en veldig sånn søndagsknuselse. So you hear a lot of mothers crying, fathers crying, siblings that will never see their best friends again. Du hører veldig mange historier om fedre som griner, om mødre som griner, og du hører jo om søsken som aldri kommer til å treffe sine søsken igjen. So I will say that Israel does not just have the right to defend itself, it has the duty to do so. Jeg vil si at Israel har ikke bare en plikt eller en rett til å forsvare seg selv, men det er faktisk en plikt å forsvare sitt land. Because keep in mind, October 7 is the darkest day in the history of Israel, the history of the Jewish people since the Holocaust. Husk at 7. oktober i fjor, det er den mørkeste dagen i Israels historie helt siden Holocaust. But I will end with this and say I'm encouraged by the, you know, I found a lot of encouragement in the Bible, especially in Bible verses like no weapon formed against you shall prosper. Jeg vil avslutte og si jo det at jeg finner mye trøst i Bibelen, og blant annet så står det et vers der det står at ingen våpen som blir smidt mot deg skal lykkes. It really shows me and us Israelis that even though we are facing difficulties, we know how this story is going to end. Dette oppmuntrer både meg og alle mine jødiske, israelske landsmenn om at vi har et håp, og vi vet hvordan historien vil ende til slutt. Og mens vi snakker litt om dette med den åndelige delen, speaking about the spiritual reality, ser du en oppvåkning også blant israeler som kanskje på en ny måte begynner å søke Gud midt i krigen? Do you see an awakening also about Israeli people starting to seek more spiritual values and seeking God in this time of war? I did hear about Israeli people that after facing so much brokenness and mental challenges in this war. Jeg har hørt mange historier med israelere som har opplevd så mye psykiske lidelser og så mye søndagsknuselse i denne krigen. That drew them to find hope in God, in Judaism, and they are seen attending more synagogue and coming closer to God in their own way. Vi ser at det er veldig mange mennesker nå som søker mer til synagogen og begynner å søke sin egen religion, over jødedommen, for å prøve å finne håp i Gud i denne situasjonen. And I do have to say that it's extremely interesting to see how it comes together, the spiritual
that the spiritual topic that we're talking about, but also the how Israelis are dealing with this war. Det er veldig interessant å se den parallellen mellom det åndelige som skjer og i realiteten hvordan israelere nå håndterer denne krigen. Because keep in mind that Israel, even after the war, was ranked the fourth happiest country in the world. Bare husk på det at den, til og med etter krigen startet, så ble faktisk Israel på forskjellige kåringer kåret til det fjerde lykkeligste landet i verden. And I think we've earned this ranking because we don't take life for granted. Og jeg tror det at vi har fått denne rankingen som det fjerde lykkeligste landet på grunn av at vi tar ikke livet som en selvfølge. It's in the little things. Now I can speak with you. Now I can be at home. I can see the nature outside. Jeg kan i dag snakke med deg. Jeg kan være hjemme, og jeg kan se på den fine naturen på utsiden. But months ago, I was at war in the battlefield, or when I was at home, I was in bomb shelter. So men, we value the little things in life. Vi setter pris på de små tingene i livet, for nå kan jeg nyte naturen og være hjemme i fred og ro, men bare for noen måneder siden så var jeg inne på slagmarken i krigen, eller jeg satt i et bomberom. And I have to say, I think Norwegian people that met an Israeli, they will agree with what I'm about to say. Og jeg tror det at norske folk som har møtt en israeler vil være enige i det som jeg nå sier. And that's something that the enemies of Israel don't understand about us. Og dette er noe som Israels fiender ikke forstår med det israelske folket. You, the enemies of Israel, think that firing rockets into our cities or burning our land will drive us out of Israel, and they're wrong. Israels fiender tror det at det å skyde raketter mot Israel eller angripe Israel, at det vil drive oss ut i folkets land. Men dette er fullstendig feil. They're dealing with the spirit of the Israeli people that is very strong and very determined. For de har å gjøre med en ånd i det israelske folket som er veldig, veldig sterk og målrettet og fast. Det er veldig kraftfullt å høre en sånn en sterk stemme midt i krig. It's powerful to hear such a strong voice of hope in the midst of war. I will just also ask you about the relationship between Norway and Israel. It has been quite tense and cold recently because of the terrible decision of the Norwegian government to reward the Palestinians and reward Hamas by acknowledging a Palestinian state. Jeg skal snakke litt til slutt om den relasjonen mellom Norge og Israel som har vært litt på frysepunktet i det siste når den norske regjeringen velde å belønne Hamas med å anerkjenne en palestinsk stat etter 7. oktober-massakren. Vi vet jo at Israel has come with some motsvar mot Norge. We know that Israel has also answered Norway in this diplomatic crisis. Can you tell us a little bit about that? Kan du fortelle litt om hva den israelske regjeringen har gjort som et motsvar til Norges anerkjennelse av Palestina? So I will start from the end, actually. Jeg skal begynne med slutten. And I will say that the friendship between Israel and Norway has seen ups and downs. Jeg vil si det at den vennskapet mellom Norge og Israel har alltid gått opp og ned. And the future of this friendship is on the shoulders of us, the people, the Israeli people and the Norwegian people, not governments. Og fremtiden og det fremtidige relasjonen mellom Norge og Israel, det ligger i hendene på dere, folkene i Norge og Israel, og ikke på regjeringsnivå og hva myndighetene sier. I was in Norway days after they recognized Palestine as a state. Jeg var på besøk i Norge bare et par dager etterpå at Norge hadde anerkjent Palestina som en egen stat. And I met a lot of people that disagreed with their government decision, and they said, we are going to take action to show friendship to Israel.
Jeg møtte mange norske folk som var veldig uenige i den norske regjeringens anerkjennelse av Palestina, og de sa til meg at vi kommer til å gjøre handlinger, og vi kommer til å gjøre ting for å styrke nå relasjonen mellom Norge og Israel. In Oslo, I also saw a protest against Israel. I Oslo så såg jeg også protestanter mot Israel. With text in front of the parliament that you know borderlines with antisemitism. Og jeg så også plakater, og det var også plakater med slagord med antisemitisme framfor Stortinget i Oslo. Well, first of all, I want to make an observation that it was very interesting to me to come and speak with the protesters who were there. Jeg vil også fortelle om en observasjon. Det var veldig interessant for meg, for jeg fikk mulighet til å gå inn i Palestina-leiren og snakke selv med de som stod der og protesterte. I found it interesting that almost all of the protesters there were actually immigrants and not born Norwegians. Det som var interessant for meg når jeg møtte de her palestinaktivisterne utenfor Stortinget, det var at nesten alle var faktisk flyktninger og immigranter til Norge og ikke etniske nordmenn. And we see that it's ongoing. You see protests in Norway. I saw another protest, people depict Israeli soldiers killing Palestinians. Everybody in the protest, they're actually, well, most of them are not even born Norwegians. Og vi ser det overalt i Europa, men når vi ser det her Palestina-demonstrasjonen, at de aller fleste majoriteten er faktisk immigranter og flyktninger som ikke er etniske fra det landet der de protesterer. So, og, I don't know how these protests actually represent Norwegian people, but... Så jeg er faktisk ikke sikker på om det her demonstranten faktisk representerer det norske folk. But I just know that Norwegian people are smart. Men jeg vet at norske folk er smarte. And there are also amazing immigrants in Norway, of course. Og det finnes jo mange fine flyktninger som, og immigranter i Norge, selvfølgelig. And I think that at the end of the day, the mission that we all have is to make sure that peace is restored. Og jeg tror at det oppdraget vi felles har sammen, det er at vi vil opprette fred. Ja, jeg snakket faktisk med en syrisk venn av meg i går som også var sjokkert, for han sa det i arabiske landet så vil man aldri ha tillatt sånne demonstrasjoner til støtte for Hamas. I was talking to a Syrian friend yesterday and he also said he was shocked to see these aggressive demonstrators in Norway. It would have never been allowed in Arab countries that Hamas would be marching through the streets this way. So it's very shocking for many Norwegians to see this this evil and this aggressive spirit behind it. Det er veldig sjokkerende for nordmenn å se denne aggressive, ondskapsfulle ånden som er bak mange av de her demonstrantene. And I have to say, you know, my the words that I said, of course, were not said to portray immigrants as bad people, of course not. Jeg må bare si at det som jeg sa er ikke for å fremstille flyktninger og immigranter som dårlige folk, men... But I do think in general that Europe has allowed radicalism to come in. Men jeg tror på generelt grunnlag så vil jeg påstå at Europa har tillatt at radikalisme har kommet inn i Europa. And you see countries like Egypt and like Saudi Arabia and other Arab countries that ban the Muslim Brotherhood that basically is the brain behind Hamas. Vi ser at i Saudi-Arabia og Egypt så er det muslimske brorskapet som er egentlig en grein av Hamas. De er faktisk forbudt i de to muslimske arabiske landene. During Ramadan, there was a woman that waved the flag of Palestine in Mecca. I Ramadan så var det faktisk en dame som veiva med det palestinske flagget i Mekka under en pilgrimsreise. And she was arrested. Og hun ble arrestert for det. And you also see the Emirati foreign minister that warned Europe, an Arab foreign minister that warned Europe and said that day will come when radicalism is going to take over. Og vi så jo at Emiratene sin utenriksminister faktisk hadde en tale der han advarte Europa mot at radikale elementer kommer til å ta over Europa hvis ikke dette blir slått ned på. So all you have to do is just open the eyes and see that radicalism is a threat
to Arabs, to Israelis, to Norwegians. Så vi må åpne øynene og se at radikalisme er faktisk en trussel både for arabere og for muslimer og for nordmenn og israelere. Thank you so much for giving us this important insight. Tusen takk for å gi dere denne fantastiske, interessante innblikk i situasjonen. Og Hananya, you are going to Jerusalem right now. We will leave you for now. Thank you so much for giving us the update. And be sure that the friendship between Norway and Israel is going to grow stronger and stronger. We love you. Ani ohevet Israel. And anachnu me'achlim lachem yom tov. We wish you a good day, and thank you so much for joining us in the program. Tusen takk. Thank you very much.